Erik, ny kamp allerede. Hvordan er det når det er så tett? Nei, det er klart at det kommer litt for tett i forhold til at vi har litt tynn tropp akkurat nå. Litt skader og litt sykdom. Men fin trening for de som får match i morgen. Ja, hva forventer du i morgen? Hva du forventer bedre fra fredag da? Bedre struktur, bedre spillkvalitet, bedre forståelse av samhandlingen. Det forventer vi i morgen. Ja, og så sier du at du har noe skade og noe sykdom, så laget må du vente med å ta ut, men et par forandringer, vi ser blant annet Hedenstad, kan være tilbake fra start. Hedenstad tror jeg er tilbake fra start. Hvis han har kommet seg godt gjennom økt i dag, så prøver vi han fra start i morgen. Skal vi anta at det litt svakere motstand vi møter enn i AGF, selv om de har jo serien som starter allerede til helga. Hva betyr det? Nei, men de nok lenger enn oss i forhold til fitness, match fitness. Det så vi litt mot Slavia Prago, at de var på et helt annet nivå fysisk sett. Samtidig så var det et godt fotballlag, og jeg forventer at AGF Aarhus er et godt fotballlag. Den danske serien er bra.